Rangfrid er professor i psykisk helsearbeid ved Høgskolen i Innlandet. Hun er sosiolog med en doktorgrad fra det medisinske fakultetet ved Universitetet i Oslo. Og hun er også, som sagt, redaktør sammen med Arnulf Kolstad for boken vi lanserer i dag. Vær så god, Rangfrid. Er mikrofonen på nå? Ja, supert. Jeg hadde et, men jeg har, det er ett av de her. Mitt eller Robert sin. Ja, men det er supert. Åh, luksus. Takk skal du ha. Ok, oppgaven jeg har fått det er å rett og slett vise noen tall for bruk av psykofarmaka og utvikling av forbruket i Norge. For det er det jeg har skrevet om i den boka. Jeg har gravd ganske mye i statistikken for å finne ut hvordan bildet ser ut. Det er ikke kommet til bunns, det er ganske ugjennomtrengelig. Men jeg skal si litt om det jeg har klart å finne. Men er det jo sånn at bare å presentere tallmaterialet kan bli tørt og litt kjedelig? Og det som gjør det interessant å se på det her, det er jo rasjonale bak, altså spørsmålet hvorfor, ikke bare hvor mye, men hvorfor bruker vi det, hvorfor er det så omfattende, hvorfor vokser det som det gjør. Så det er et spørsmål som jeg også vil ha med under presentasjonen. For det som særlig får oss til å undre, det er jo så klart at vi ser en utvikling i medisinforbruk, som på andre helseområder vil være tegn på noe alvorlig, smittsomme epidemier, miljøpåvirkninger vi ikke har oversikt over konsekvensen av, eller at det har kommet noen nye kurer for uhelbredelige lidelser. Men her må vi bare spørre, hva er de medisinske bakgrunnsfaktorene? Og de er faktisk vanskelig å finne. Det er et spørsmål. Thanks to Made in America. Yes. Again. Hva er det som driver det? Jeg sier ikke at økningen i psykiske lidelser ikke er reell, og det har vi også fått demonstrert nå, men det er kanskje litt andre drivkrefter enn det som er mainstream oppfatning. Og vi har ikke funnet medisinske årsaker, sånn som for eksempel mikrober som smitter eller endringer som kan vises i blodprøver eller andre medisinske faktorer som forklarer hvorfor vi har en så stor vekst i sykdomstilstander, som da etter manges mening krever kjemiske, farmasøytiske løsninger. Noen vil si at medisiner virker. De virker jo, og da er det vel legitimt å bruke dem. Men der må man også stille noen videre spørsmål. For det første, virker de egentlig? Og når er det mest snakk om placeboeffekt? Og i hvilken grad kan vi stole på forskningen som sier at det virker? Og det andre spørsmålet, det er jo hvorfor virker det? Altså det virker også å slå en aggressiv person i hodet, men det betyr jo ikke at den har funnet et virkemiddel som hjelper mot aggresjonen. Så det er en sånn type missing link i argumentet. Vi har en økende forekomst, og vi har økende bruk av psykofarmaka. Men vi vet lite om hva de virker for, og veksten fortsetter, og vi vet ikke hva som kan dempe veksten i psykiske lidelser. Og det har vært mange teorier. Psykiatrien opererer fortsatt med en del teorier som er veldig langt unna det vi fikk presentert her i dag. Og den ene som de fleste vel kjenner til, det er jo teorien om kjemisk ubalanse. Men den er etter hvert grundig avkreftet, og det er få psykiatere som tør å vedkjenne seg den nå lenger, etter det jeg kan skjønne. Altså jeg følger litt med på et internasjonalt tidsskrift som heter Psychiatric Times. Redaktørene sier at det er den journalen som psykiatere over hele verden leser fra perm til perm, og det er en veldig kjent amerikansk psykiater som har vært redaktør lenge, Ronald Pice, og han kommer plutselig med en interessant påstand og sier det finnes ikke nå en eneste psykiater som noen gang har publisert noe som kunne ta mål av seg til å være en kjemisk ubalanseteori om psykiske lidelser. Og etter å ha lest mange dokumenter fra amerikanske psykiaterforeningen og andre fagdokumenter, så er det jo veldig snodig at en
ledende psykiater går ut og påstår at den teorien har aldri vi operert med. Og han sier noe om at i beste fall så kan det være en hypotese eller en metafor, og en metafor kan være veldig god å ha når den skal gi pasienten et bilde av sammenhenger, så ting blir litt mer håndgripelig. Og så er det en annen interessant australsk psykiater, som jeg allerede har nevnt navnet på, og som har skrevet en artikkel på Made in America igjen. Og han heter Daniel McLaren, og han sier jo at psykiatere er svært tilfredse med fordelene de har av at alle tror at psykiske lidelser har å gjøre med kjemisk ubalanse. Så han er ikke uten videre villig til å dementere den. Det her, altså the theory without defense, det handler om at det er en teori som angripes mer og mer. Den går hardt ut til å begynne med, men jo mer den angripes, jo vanskeligere det blir å forsvare den, jo mer og mer og mer modifiseres den. Den nesten blir umulig å stå inne for den. Men det som seiler opp, og som alltid også har vært en teori, det er at psykiske lidelser er hjernelidelser. Og det fremmes fortsatt med tyngde. Bevisene er dårlige der også. Men jeg har lest en del forskningsartikler der forskerne går veldig langt i å ta utgangspunkt i at psykiske lidelser er hjernelidelser. Og så bruker de et forskningsdesign som på en måte skal bevise at det er hjernelidelser. Så de går i ring. Jeg kunne nevne noen interessante eksempler. Det er for eksempel en ADHD-studie som jeg kan komme tilbake til. En som heter Hogman og 81 medforfattere. Og der anbefaler jeg å gå inn på Made in America og lese en reanalyse av dataene av Corrigan og Whittaker. Utrolig interessant hvordan de tar utgangspunkt i at ADHD er en hjernelidelse. Og så prøver de å få fram det funnet, men det er nesten umulig, men de tyner ut noe av det. Men så har de som har reanalysert det gått inn og fått tak i vedlegg, som de må skrive til Lancet og bestille spesielt, og så har de reanalysert dataene og finner at dette stemmer jo ikke, men slike resultater når likevel ut i feltet som sannheter. Så vi har her å gjøre med en biologisk reduksjonisme som sier at for hver psykisk lidelse så er det en fysisk lidelse, en unormalitet i hjernen som er nødvendig og tilstrekkelig for den psykiske lidelsen. Det blir metafysisk, ikke minst fordi vi også er langt unna en god forståelse av forholdet mellom kropp og sinn. Så det er egentlig så langt vi har kommet å finne det medisinske rasjonale bak den behandlingen som praktiseres i dag. Og så sier også mange forskningsmiljøer fortsatt, og det har de sagt i en 60-70 år, at vi står like foran et gjennombrudd. Ganske snart vil hjernen avsløre sine hemmeligheter. Det bevilges millioner til den type forskning. Få hjernen til å avsløre sine hemmeligheter. Og drømmen er, som også flere beskriver, disse mest prestigetunge tidsskriftene, som The Lancet blant annet, å kunne individtilpasse, skreddersy, målrette medisiner, ikke bare for hvert individ, men for hvert stadium i alder og sykdomstrinn. Så en venter på dokumentasjon som skal rettferdiggjøre dagens praksis. Men det betyr ikke at man ikke praktiserer. Man praktiserer som om den var der. Så det her er noe av bakgrunnen for at tallene for legemiddelbruk kan være interessant å se på, og at det er utfordrende. Så nå skal jeg vise noen norske tall. Jeg vet ikke om jeg rekker for så mange sykdomsgrupper. Jeg har ikke snøring på klokka inn der. Skal bare fortsette. Si fra når det blir kjedelig. Første hovedtall da, det som jeg har klart å spa opp. Altså, medisiner, alle medisiner for mennesker deles i 14 hovedgrupper, og N-gruppa, som da kalles nervemedisiner, er en av de her 14.
Og den inneholder beroligende medisiner, epilepsi, ADHD, avhengighetsmedisin, det et paradoks i seg selv, medisin for demens, migrene, antipsykotika, antidepressiva, medisiner for stemningslidelser. Og totalen i omsetning, og den estimert, for man har bare innkjøpstall fra grossister til apoteker, og så estimerer da folkehelsa utsalgspris ut fra det. 2017 så var det 27 milliarder norske kroner alt i alt, mens den her N-gruppa står for hele 4,4 milliarder, altså en sjettedel av totalen, ikke en fjortendedel. Og alt i alt så har knapt 1,5 million brukere da fått et eller annet psykofarmaka i løpet av 2017, som det siste året tallene fra. Og så fikk jeg også opplyst fra Folkehelsa etter å ha spurt og gravd gjennom noen e-poster, at for de her hovedgruppene, antipsykotika, beroligende og antidepressiva, så brukes 1 milliard norske kroner. Det jo rimelig høyt. Det bare en sånn veldig enkel oversikt av aldersgrupper. Det hvordan de her brukerne fordelt på hovedaldersgruppene. Og du ser at 40-59 topper. Da skal jeg se litt nærmere på antidepressiva. For ulike aldersgrupper. Det ser der også 40-59 topper, men her alle med, altså vi oppe i 350 000 brukere, så vi klarer ikke å skille så godt på undergrupper. Men det en jevn økning, som vi også ser, fra 2008 til 2017. Og hvis vi går tilbake til 1990, så det faktisk en femdobling i bruk av antidepressiva i Norge. Og så har jeg lyst til å vise den yngste aldersgruppa som nesten ikke syns her. Og nå skal jeg jammen prøve den her jeg aldri har prøvd, for det morsomt da. Der. For her det snakk om 7000, ikke 350.000. Og da blir proporsjonene litt annerledes. Det vi ser her, det at 15-19 år, der forbruket høyt. På de her årene så det økt fra 4500 til 7000 cirka, og det utenfor institusjon. På institusjon så har vi ikke tall som kan brytes ned på individer. Så det her ut fra reseptregisteret. Og så ser vi noe annet interessant. Det en liten nedgang fra 2004 til 2006, altså mellom den gule og den blå søylen. Og det har å gjøre med at i 2003 så oppdaget britiske helsemyndigheter at det var en mye større dødsrisiko og risiko for alvorlige bivirkninger enn det industrien gikk ut med. Så det var en type glipp at de fikk tak i det, og det som skjedde da var at det øyeblikkelig ble sendt brev rundt til alle leger i Storbritannia om at barn og unge måtte ikke få antidepressiva. Og så nådde de også rundt til USA og resten av Europa. Men som dere ser, dette varte ikke lenge. Allerede i 2008 så var den godt over 2004-nivået. Det tok litt lengre tid å få opp bruken i de yngre gruppene. Men i 2008 var alle advarsler glemt. Og så kom det også en veileder fra helsedirektoratet igjen i 2009. Og da var jeg ganske overrasket, fordi de fraråder ikke medisiner før det dokumentert ganske mange ganger rundt i forskningsmiljøer. Men den veilederen inneholdt anbefalinger som sa at antipsykotika bør ikke brukes ved milde eller moderate depresjoner. Men det ser vi altså ikke på statistikken, så hvem det da som bestemmer? Så helsedirektoratet i Norge gikk ut med en sånn anbefaling.
Men her ser du at jeg har tatt med 18-tallene, de ikke I boka. Der hadde vi bare fram til 17, og her det faktisk en liten nedgang, og jeg litt usikker på hvilken trend det Men det kan ha å gjøre med at det begynner å komme veldig mye dokumentasjon, som Robert Whittaker også nevnte, på skadevirkninger, dødsfall, at disse her medisinene farlige på mange måter. Jeg tenker bare også vise noen referanser jeg også, fordi hvis noen vil gå tilbake til presentasjonen og finne litteraturen, så kan det være nyttig å ha. Det er veldig viktige studier, stort sett metastudier, grundige, systematiske, som gjør reanalyse også av tidlig depresjonsmateriale og viser at risikoen mye større enn det vi har kjent til tidligere. Og blant annet den eventuelle positive effekten for lav til å være klinisk relevant, og skadevirkningene som vi takker også nevnte, undervurdert tidligere. Her det tre til veldig, veldig sentrale, interessante studier. Den siste var den også som Robert Whittaker tok opp. Og noe av det de sier, blant annet en til James Davis og John Reed, det at nedtrappingsproblemene så mye alvorligere enn vi har vært klar over tidligere. Og det har ikke ligget I behandlingsretningslinjene at det kunne være problemer etter noen få uker. Men de har dokumentert det nå med en grundig metastudie, at 50-60% har alvorlige problemer, og det tar veldig mye mer enn et par uker å komme over nedtrappingsproblemene. Så kravet fra den undersøkelsen og flere andre, det at behandlingsretningslinjene, de må oppdateres, de må endres. Jeg har ikke hørt noen snakke om det I Norge enda, men det skjer I hvert fall ting blant annet I England. Og så skal jeg hoppe over, the same one as you, tenker du. Se på noen tall også for ADHD-medisiner. Det ser at det en veldig kraftig økning fra 2004 til 2018. Her det snakk om opp mot 50 000 brukere. Og jeg ser at noe av økningen forklares med at nå det så mange voksne som da får diagnostisert sin ADHD, at det ikke vekst blant de yngre. Men det stemmer ikke helt. Det vekst blant de yngre, men den voldsomme veksten forklares nok mest av at det mange flere I gruppene over 20 år som nå også får disse ADHD-medisinene. Så her det antall. Her det per 1000 innbyggere, så kurvene ser omtrent like ut da. Men det jeg ikke tok med søylediagram på, det at I gruppa 20-39 år, så har det I denne perioden fra 2004-2018 vært en økning fra 6200 brukere til nesten 17000 brukere. Så det en voldsom økning. Men også en kraftig økning I gruppa 40-59 år, fra 2250 cirka til 8000 brukere. Og det skjer en del interessante diskusjoner på det feltet her, også tidsskriftet for Legeforeningen hadde en artikkel med to forfattere I 2018, de heter Vogt og Lunde, Og de konkluderte da med at etter flere tiårs forskning så står vi uten spesifikke neurobiologiske mekanismer som symptomene kan reduseres til. Vi har medisinert 10.000er mange over lang tid på et sviktende kunnskapsgrunnlag. Og så gikk jeg inn og så på debatten I tidsskriftet for Legeforeningen, og det var helt utrolig hvordan alle bare gikk I forsvar. Jeg fant ikke et eneste innlegg der noen skrev at dette var tankevekkende tall. Det bør bevege oss til å tenke nytt. Men I stedet var det kritikk av at dette her frøys fast en diskusjon, en polarisering, at det var svart-hvitt, og at en blir handlingslammet og ikke kan drive behandling hvis folk kommer med så kraftig kritikk. Man kan ikke hjelpe noe med at vi må hjelpe med de midlene vi har. Vi må gjøre noe når vi står overfor disse problemene.
Og en barne- og ungdomspsykiater viste også til den Hogman-studien da, og sa at men også ADHD-barn har jo mindre hjerner. Og går inn og sier det uten å sjekke egentlig dataene på det. Og så var jeg inne og så på hva Folkehelsa skriver da, på sitt faktaark om ADHD. De skriver fortsatt tvilling- og adopsjonsstudier viser at genetikk spiller en betydelig rolle, forklarer 60-80% av tilfellene. Men så har de et lite forbehold og sier nyere forskning tyder på at arvelighet knytter seg særlig til gener som styrer omsetning av signalstoffet dopamin i hjernen. Medisiner virker bare så lenge en tar dem, har ikke helbredende virkning. Men så kommer ADHD-foreningen, interesseorganisasjonen for ADHD, og der alt tyder på borte. Da skriver de dopamin i hjernen hos personer med ADHD er ofte svært redusert, og dopamin har betydning for vår evne til å lære at det er sammenheng mellom egen adferd og hendelser i omgivelsene. Når dopaminomsetningen ikke fungerer som den skal, kan vedkommende få problemer med å styre oppmerksomheten og oppføre seg i henhold til vanlige sosiale regler. Så her produseres vitenskap, eller fake news, ettersom hva en vil kalle det. Også helt kort innom tallene for antipsykotika. Det sies at det ligger stabilt på ca. 2% av befolkningen, altså utenfor institusjonen igjen, men at det er en økning for ungdom mellom 15 og 17 år. Og det interessante der, det er at de får det ikke på indikasjon psykose, men jenter får det hovedsakelig på indikasjon angst og depresjon, og gutter på ADHD og autisme. Og 2/3 av de som da har en psykosediagnose, får også de her medisinene utenfor institusjonen. Når det gjelder pasienter som er under tvungent psykisk helsevern, også utenfor institusjon, så er det sånn at de henter ut reseptene sine selv, så de har vi tall for i reseptregisteret. Så mer eller mindre, de er ufullstendige de også, det er mye irrganger her. Men her er det snakk om medisiner som en ofte da tvinges til å ta. Og det er etter hvert ganske alvorlig når flere og flere studier viser ikke bare manglende langtidseffekter, men kronifisering, som vi også hørte ganske mye om her. Og så kom det en interessant forskningsoversikt fra Folkehelsa i 2018 som sier spørsmålet om virkninger eller bivirkninger av langtidsbehandling med antipsykotika, det vil si behandling i mer enn 2 år, er ikke besvart. Og så kjører da direktoratet og fylkeslegene på en teori eller et grunnlag som sier at vi anbefaler vedlikeholdsbehandling inntil 5 år, noen minst 5 år, noen inntil 5 år. Og det er ikke lett å endre på det, selv ikke med en metastudie fra Folkehelseinstituttet. Pasienter går til klager, går til sak for å slippe tvangsmedisinering utenfor institusjon. Og det siste året så har det også skjedd noe positivt, som jeg også skriver litt om i boka, med at sivilombudsmannen har engasjert seg i problematikken og slått fast at fylkeslegen i en klagesak må kunne dokumentere stor sannsynlighet for at tvangsmedisineringen for den enkelte gir fordeler som oppveier ulempene. Og slik dokumentasjon er vel knapt mulig å skaffe. Så spørs det hva det engasjementet kan føre til. Men her er det mange krefter i spill. Og så er det klart å finne noen tall for institusjoner, men de er enda mer utilstrekkelige, mangelfulle, enn tallene fra reseptregisteret. Men det gir en sånn viss indikasjon, derfor her er det døgndoser, så altså hvis antidepressiva som ligger under og som er rødt, da sånn i gjennomsnitt kanskje har 50 døgndoser per 100 pasientdøgn, så betyr det at for eksempel halvparten av alle innlagte i institusjoner får en daglig dose med antidepressiva. Men det er upresise tall, men bare for å ha en sånn grov indikasjon.
Og så ser du at antipsykotika, den mørkegule søylen, den som brukes aller mest. Veldig vanlig å i hvert fall ha 2 døgndoser per pasientdøgn. Og noen har 5, sånn som Diakonhjemmet og Lovisenberg, for eksempel. Men det blir grove anslag da, når vi skal legge de tallene her til tallene fra reseptregisteret. Så vi kan kanskje si at 400 000, hvis vi tenker at det er 150 000 som behandles i psykiatrien i året, rundt 400 000 for antidepressiva, det er et veldig, veldig forsiktig estimat. Ikke minst på grunn av begrensningen i statistikken, som jeg også skal si litt om nå mot slutten. Så her er det 9 punkter. I sykehusstatistikken, som jeg har de her farga søylene fra, så er også noen sykehjem med, men ikke alle. Og de som ikke er med, opplyser de vet vi ikke så mye om. Eller så mangler tall for DPS-døgnsenger for rusinstitusjoner og institusjoner for psykisk utviklingshemmede. Og det den personen jeg snakket med på sykehusstatistikk sa om det, det er at de institusjonene vi ikke har tall fra utgjør omtrent halvparten av alle institusjonssengeplasser. Så det sier jo at statistikken er veldig begrenset. Neste begrensning er at en registrerer medisiner bare på hovedindikasjon. Men om det gjelder helt på sykehusmedisiner eller helt i reseptregisteret, det tør jeg ikke si helt. Det er litt ugjennomtrengelig. Men i hvert fall så skrives mye medisiner ut på sideindikasjon og blir da ikke telt med på samme måte som når det skrives ut på hovedindikasjon. Og polyfarmasi, altså at personer får veldig mange forskjellige medisiner, er utbredt, men vi vet ikke hvor mange det gjelder som får mer enn ett, eller hvor mange de får, og vi vet ikke hvor lenge den enkelte bruker legemiddelet, eller hvor mange døgndoser. Altså det er jo ikke sånn her at en døgndose er det en får i døgnet. Det pøses på med mange. Og sykehusapotekene sin statistikk, de sier bare hvor mange døgndoser som selges i de ulike hovedgruppene. Og det er ikke data som er mulig å bryte ned på individnivå. Og så er også folkehelsa helt åpen på at de estimerte omsetningstallene er absolutt minimumstall. Det er ingen garanti for at det som da regnes som teknisk dose, det, definert døgndose, brukes i praksis. Og så selger i tillegg apotekene reseptpliktige legemidler der de har fått godkjenningsfritak, det vil si at de ikke har markedsføringstillatelse, men det er lov å selge de med godkjenningsfritak. Og de er utelatt i reseptregisteret, så det får vi heller ikke opp i den statistikken. Og det interessante er jo at i N-gruppa så topper de når det gjelder salg også av de her ikke godkjente medisinene. De selges for 135,7 millioner, det var tallet i 2017. Og så inngås det en del salgsavtaler direkte mellom helseforetak og grossister. Og der er det også en del data vi mangler. Så jeg vet ikke hva jeg skal si om det. Altså hadde en erkjent alvoret virkninger, bivirkninger, skadevirkninger, så hadde vi muligens satt mer presise tall. Eller det er også noe med at piller har blitt en så naturlig del av løsningen på alle plager, at vi ikke bryr oss så veldig, ikke krever mer nøyaktig informasjon. Men uansett så er det snakk om store mengder, men hvor stort får vi ikke tak i her? Og så spurte jeg en kollega i går, hva skal jeg gjøre for at dette skal bli litt fengende? Det er jo bare tall og statistikk. Og så sa han, vær tabloid. Så skal jeg avslutte tabloid. For noen år siden så hadde vi krise i eldreomsorgen, det er det vel mer eller mindre fortsatt, men da ble det bevilget en eldre milliard for å løfte hele feltet. Og det trengs et løft også i psykisk helse. Men her er det sånn at milliarden er der. Bare husk hva som ble brukt på beroligende, antipsykotika, antidepressiva. 1 milliard bare på det. Den er der, men den brukes på piller. Og det går an å gjøre ting på en annen måte. Og det skriver vi også om i boka. Så takk for meg.